Har du sett en mann med godt humør? En som vet han en stor charmør. Alle tiders Don Juan kaller seg for Supermann. Vet du godt, for jeg var gift med han. Han dro hjemmefra en fredag kveld. Skulle gå en tur og tok farvel. Men nå jeg litt i tvil. Borte jo dress og bil. Kan jeg ta det hele?